Jeg skal stå frem der, skal han ikke det? Helt frem, ja. Ja. Hvordan fikk dere egentlig fram, og hva gjorde dere for noe? Ja, vel, det begynte med når vi stiftet skjuslag. På stiftelsmøte, faktisk. Han, Per... Noreng. Noreng sa, men kan ikke dere ha en båt, ha en prosjekt, for dere opp på Bergen Museum. Og det var fram. Og den har stått opp der siden, mange år. Men det var i veldig dårlig stand for min jobb. Og Øyvind, du har jo gjort mye av utbredningsarbeidet ombord her. Hva har dere gjort for noe? Nei, altså det vi begynte som optimister og trodde at det her var egentlig en tålig grei jobb å få den i orden. Men det viste seg at hele bånd var jo plastbelagt. Og bakkene var plastbelagt. Og når de plastbelagte den båten, så var det mest sannsynlig for at den var i dårlig stand fra før av. Så det viste seg at det var råtent under plastikken. Så vi har fjernet plastikken, og så fikk vi den over til Maregård, som da restaurerte. Og da fikk vi penger fra Riksantikvaren, og vi fått penger. Vi fikk Kulturminnefondet, og Kragerø kommune fikk vi penger til restaurering. Hva er egentlig historien bak denne båten? Nei, den ble jo bygd som skyssbåt. I er vel 38 eller 36. 36 på Skjultangen. Og den har vært skyssbåt hele tiden. Den har liksom flere gått i arv. Det var en familie. Det var han som har... Johan, og så han hadde en bror, ikke sant, som hadde en annen kjekt som heter Swift. Og men under krigen, der tyskere har de båtene, vet du. So they took boaten to broren hans ut i Jomfrulands rent og bord til Hurley Bunner, la den synke. Og den lå der etter krigen, så de tok båten opp igjen. Og med hevet. Men Johan, han fikk dispensasjon til å fortsette å kjøre med fram. Og nå, vi fikk båten, det var faktisk the roof foran dekken. Eller bakken. Bakken. Bakken som er foran. Det var en kule hull. Fordi han hadde kjørt rundt over krikken, forbi krikken, og det var ikke noen passord han tyskene misforstod det bare for. Så jeg avfyrte en skudd med han, og det gikk tvers gjennom dekk, vet du. Jeg måtte helt inn til brygga på andre siden her, for å kunne legge til på den faste plassen sin. Hva er det han ble kalt for nå?
armer og bein. Hvorfor fikk han det navnet? Nei, fordi at jeg vinket båtene vekk for at han skulle få den lange svingen. Doesn't.